Tema for denne ukens plussord hjem til jul. I vår velstand som regel ventetiden fra ønske til oppfyllelse veldig kort. Derfor adventstida en tøff treningsperiode i venting, særlig for de som små. Kommer ikke jula snart? Ordet advent kommer av det latinske adventus, som betyr ankomst. Og jeg har en følelse av at vi samlet i en gedigen ankomsthall. Ventetida går sakte, men den som venter på noe godt. Og Anna og Simeon i Jerusalem hadde ventet lenge, men det var ikke forgjeves. Messias meldte sin ankomst, og Simeon velsignet barnet. I samme stund kom også hun fram og lovpriste Gud, og hun fortalte om barnet til alle som ventet på frihet for Jerusalem. Vi trener tålmodigheten i ventetida. Mine tre eldste søsken ble født i India, og nummer fire ble født i bilen i Indre Østfold på vei til sykehuset. Og dermed var det ikke så lett å forutsi hvor jeg kom til å se dagens lys. Men i passet mitt så står det at mitt fødested Sarpsborg. Hvordan kunne den lille profeten Mika forutsi at Messias skulle bli født i Betlehem 700 år før det skjedde? Hvis Messias var konge, så burde han vel bli født på slottet i Jerusalem. Men Gud tenker stort om de minste. Du, Betlehem, Efrata, minst blant slektene i Juda. Fra deg lar jeg en hersker over Israel komme. Hans opphav fra gammel tid, fra eldgamle dager. Jesu fødested, det var ikke en tilfeldighet. Ankomststedet var forutsagt. Broren min og jeg, vi tigde snabb hos den lokale bakeren vår i Drammen. Avskjær fra vinerstenger og andre godsaker var som himmel på jord for sultne smågutter. Beit hus, og lechem brød. Derfor betyr Betlehem brødhuset på hebraisk. Og dit kom den fremmede og fattige Rutt. Hun livnærte seg ved å plukke kornaks som ble liggende igjen etter høstfolka. Boas, som eide åkeren, han la merke til Rutt. Og det oppstod søt musikk, og Rutt ble tippoldemor til kong David. Så det lange linjer i fortellingen om Jesu fødsel. Jesus dro da fra byen Nazaret i Galilea opp til Judea, til Davids by Betlehem, siden han var av Davids hus og ett. Det må ha vært en gudfeldighet at han som senere kalte seg livets brød, ble født i brødhuset i Betlehem. En av våre voksne sønner spilte alltid Chris Reas Driving Home for Christmas i bil når han kjørte hjemover for å feire jul i barndomshjemmet. Kanskje julefeiringa dypest sett jakten på vår egen barndom, eller en eksistensiell lengsel etter å komme i kontakt med barnet inni oss. Og jula barnets høytid. Det kreves ingen religiøs erfaring eller kristeligøs trening, for midt inne i jula det et lite barn som berører barnet i oss. Carl Martinussen åpner sin vakre julesalme med et hjertesukk. Og kunne jeg bare bli barn igjen når juleklokkene ringer? Og dette skal dere ha til tegn. Dere skal finne et barn som svøpt og ligger i en krybbe. Finner vi barnet denne jula? Når vi uforberedt og blir overrasket, så kommer det visstnok som julekvelden på kjerringa. Men slik kommer aldri julekvelden på kona mi. Hun pynter jo ikke bare til jul, hun bygger om. Fra første søndag i advent bygger det seg opp dag for dag mot 1000 julelys. Og når dørklokka ringer på julaften, bordet dekket og lysene tent. Ingenting som å komme hjem når vi elsket, ønsket og ventet. I fortellingen om den bortkomne sønnen så tegner Jesus et bilde av hvordan vår far i himmelen tar imot oss. Da han ennå var langt borte, fikk faren se ham. Og han fikk
inderlig medfølelse med han. Han løp sønnen i møte, kastet seg om halsen på ham og kysset ham. Det godt å være ventet. Hjem. Når jeg på oppdrag i Arendal, så bor jeg gjerne hos gode venner. Rommet ditt klart, sier de når jeg kommer. Der det hjerterom, det husrom, tenker jeg, i takknemlighet. Men i Betlehem, der var det fullt hus, overalt. Selv om profeten Mika hadde sagt at det var der det skulle skje, så var det ingen fødestue som var gjort i stand for å ta imot mor og barn. Hun svøpte ham og la ham i en krybbe, for det var ikke husrom for dem. Men Jesus tar til takke med det rommet han får, selv om det verken ryddig eller rent. Så hvorfor ikke bruke adventstida til å forberede plass for Jesus, slik at han kan ønskes velkommen hjem i vårt eget hjerterom denne jula? Den som elsker meg vil holde fast på mitt ord, og min far skal elske ham, og vi skal komme og bo hos ham, sa Jesus. I Carl Martinussens vakre julesalme så synger vi videre. Så ring da, Guds klokker, til festers fest. Gi liv til barnet her inne. Vi reder deg leie, du himmelens sønn, og slipper deg ingensinne. Jeg har ikke myrra og ikke gull og er ingen vismann fra Østen. Mitt fattige hjerte er alt jeg har. Så sårt jeg trenger til trøsten. Så jeg håper at du kommer hjem til jul, og at jula kommer hjem til deg. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt ansikt mot deg og gi deg fred. Og så ønsker jeg deg en god andre søndag i advent, og håper at vi ses i morgen.